Hjertelig velkommen tilbake til Grip Mikrofon. Vi står her med Asbjørnsen og Jo og Quintastic, og de konkurrerer om å se om de klarer å gjette hva. Vi har fått folk til å synge til kamera. Vi skal nå også sjekke musikkkunnskapene der, om de klarer å lytte seg til hva låt som blir spilt her. Vi har funnet litt sånne interessante instrument som vi har letet etter. Og nå har turen kommet til stol. Eller stolgitar, som det heter. Jeg vet ikke om man skal kalle det stolgitar, eller bare jeg spiller på stol. Jeg vet ikke. Uansett, det en Frode Barth som spiller, og vi gjetter hva han spiller nå. Tusen takk til Frode Barth på stol. Senere kanskje kommer tilbake og spiller på sofa, jeg vet ikke. Men uansett, klarte dere gjette hva det var? Får jeg se tavlene dere? Du bare gir den til meg. 7-7-7 med Åge Samuelsen. Jeg har lyst til å si litt også, for det en... Jeg spiller ikke på stolen, jeg spiller på mange andre strenger, men det veldig likt komp på den. Vil du vite husets nummer? Det sy, min venn. Om du kommer dit, så skal du se at Jesus lever en. Akkurat likt. Jeg har lyst på ett poeng. Og jeg fra Grenland, og det Åge Samuelsen. Jeg synes det et veldig interessant forslag. Men Hilly Louise og Lena skrev Time After Time med Cyndi Lauper, og det jo helt riktig, så de får poeng. Ikke bra. Monster.